Når du lager en brukerkonto på JotaCloud, så kan du velge mellom tre forskjellige abonnement. Gratis, ubegrenset og bedrift. Abonnementet gratis er selvfølgelig gratis. Det gir deg 5 GB med gratis lagringsplass. I tillegg så får du 2 GB med ekstra lagringsplass for hver person du verver til tjenesten. Og totalt kan du få opp til 100 GB med gratis lagringsplass. Abonnementet ubegrenset koster 59 kroner i måneden. Og det gir deg ubegrenset med lagringsplass. Og ja, du hørte helt riktig, ubegrenset med lagringsplass, og det er ikke galt. Abonnementet bedrift koster 59 kroner i måneden, ekskludert moms, og det gir deg 100 GB lagringsplass for ubegrenset antall brukere. Og i den neste videoen da skal vi se på hvordan vi kan lage en brukerkonto og installere JotaCloud på vår datamaskin. Vi ses der!